President, jeg er redd for at det er en del av det jeg vil si i dag står i en viss kontrast til statsordfører Strøm sitt innlegg. Energispørsmål er de siste tiårene blitt en av de viktigste internasjonale politiske spørsmål. Klimautfordringen er selvsagt en viktig grunn til dette. Det aller meste av utslipp av klimagass henger sammen med bruk og produksjon av energi. Sikker tilgang til energi er nøkkelen til utvikling og bedre levestandard for milliarder av mennesker i utviklingslandene. Tilgang til energi har også vært det i vår del av verden. 1,6 milliarder mennesker mangler i dag tilgang på elektrisk kraft. Energiforsyningssikkerhet er også en viktig politisk spørsmål i vår del av verden. Våre europeiske naboer har måttet fryse gjennom flere av de siste vintrene som følge av uenighet om gasspriser mellom Russland og deres naboland Ukraina og Hviterussland. Dette er en viktig grunn, i tillegg til klimautfordringen, til at EU har vedtatt et direktiv som ambisiøs satsing på fornybar energi, med en forpliktelse om en fornybar andel på minst 20% innen 2020. Det er bare i Norge, Vest-Europas energistormakt, vi lever i en tornerosesøvn når det gjelder å diskutere energispørsmål. Her har vi ikke gjort godt å vite hva dagens regjering mener om de store energipolitiske utfordringene. Siden 2005 har den rød-grønne regjeringen med deres 3 statsråder bare levert en eneste stortingsmelding om energipolitikk. Det var en 4-siders sak om fornybar energi, der mesteparten av det politiske innholdet faktisk var trukket tilbake året etter. Det blir vel en drøy side per statsråd i Olje- og energidepartementet. Dessuten har det vært fint å få handsamet et dokument der regjeringen signaliserer hva retning de vil gå i energipolitikken. Stortinget har heller ikke fått noe grunnlag for en politisk diskusjon om EU sitt fornybardirektiv, til tross for at vi vet at det vil få betydelige konsekvenser for Norge. Den forrige energiministeren, Åslaug Haga, lanserte i sin tid som statsråd en energimelding der en kunne se energipolitikken i sammenheng. Det synes Høyre var en god idé. Dessverre var det bare med tanken, for noe av det første dagens olje- og energiminister gjorde da han etterfølgde henne, var å avlyse den varslede energimeldingen. Hver gang vi tar opp energi- og miljøpolitikk med olje- og energiministeren, har svaret vært enten månelanding på Mongstad eller Enova. Nå er også månelandinga blitt utsatt, og Enova sin energirapportering har blitt slaktet av Riksrevisjonen. Da er det ikke fritt for at jeg i dag føler meg litt som den lille gutten i eventyret, han som påpeker at keiseren ikke hadde klær på seg. Jeg mener at energispørsmål bør stå høyt på den politiske dagsordenen i Norge, og som fortjener Stortinget med jevne mellomrom tar seg tid til en grundig diskusjon basert på en melding fra regjeringen. Norge er den største produsenten av ren fornybar energi i Europa. Det blir hevdet med tyngde at vi er Europas sitt batteri. Vasskraft, som vi har mye av i vårt land, er en viktig stabilisator i den europeiske kraftmarkedet. Til tross for at mye av vannkraft er utbygd og mye er vernet, er det fremdeles mulig å utnytte mer av denne fornybare, utslippsfrie energikjelden, som står for om lag 98% av vårt kraftprodukt. Hva har den rød-grønne regjeringen gjort for å legge til rette for mer utnytting av vasskraften? Det jeg forbinder mest med er statsministerens nyttårstale, der han annonserte at den store vannkraftutbyggingens tid er forbi. Jeg mener at vi i stedet skal se på vannkraften med nye øyne. Dagens teknologi fører til langt mindre naturinngrep enn det gjorde på 50- og 60-tallet. Det har vært en rivende teknologisk utvikling på dette området, og dagens moderne vannkraftutbygging er ofte knapt synbar i naturen. I tillegg til konvensjonell vannkraft er det mye mer å hente gjennom småskala vannkraftbygging fra mikro- og småkraftverk. NVE anslår et potensial på landsplan til 25 TWh ny kraftproduksjon fra småkraftverk. Dette er mer enn 20% av dagens kraftproduksjon, og det dekker mer enn 80% av strømforbruket til den norske husholdninger. Det er derfor en skam å se hvordan de som har satset på de siste årene og investert i småkraftverk, blir handsamet av den rød-grønne regjeringen, jf. dagens debatt om grønne sertifikat. Investeringene i energiproduksjon er langsiktige og kostbare investeringer. Det krever stabile og gode rammevilkår. Potensialet for ren fornybar energi i Norge er blant de største i Europa, og Norge har et stort ansvar for å legge til rette for at ren fornybar energi fra Norge skal være med på å gjøre Europa i stand til å nå klimamålene. Dette er noen av de utfordringene og mulighetene vi står overfor i energipolitikken, og det bør diskuteres i forbindelse med en energimelding, og der dette hører hjemme i en stortingsmelding om vannkraft. På vegne av Høyre vil jeg derfor støtte forslaget til Fremskrittspartiet.